Kjære alle sammen, nå ønsker vi velkommen til Førjulsselskap her på trivelige Maihaugen. Turid og jeg, vi skal være verter i løpet av denne sekvensen sammen med mange andre medspillere. Og dette er altså fylkesmannens Førjulsselskap, arrangert av det vi har kalt inspirasjonskorpset vårt, som nettopp skal inspirere i en veldig vanskelig tid for mange, og særlig de eldre, som sitter ofte ensomme på institusjoner, men som har behov for et lysglimt i hverdagen. Så dette er jo på mange måter også en gave til dere som ser på, alle i Innlandet. Og vi vet at nå i store Innlandet så er det mange som har logget seg på og følger med, fra Vang i Valdres, og folka rundt ordfører Nils på Stange, og mange andre rundt omkring i det store Innlandet. Det er vi veldig glad for. Og vi håper det blir en trivelig stund her på Maihaugen sammen med oss. Og Turid, hva er det som egentlig skal skje? Jo, vi inviterer jo, som du sier, Knut, til et førjulsselskap, fordi at vi trenger det nettopp nå i år. For det er en spesiell tid. Og tusen takk for fine innledende ord. Vi vet at det er mange innlendinger som sitter og ser på i dag, både fra egne stuer, på dagsenteret og ute på sykehjem. Og det som skal skje er at vi skal prate om viktige temaer i denne førjulstida. Vi får besøk av to korpsmedlemmer fra fylkesmannen sitt inspirasjonskorps, Erling Jevne og Charlotte Moen Gaustad. Erling, han vil inspirere oss for at han vil få oss i bedre form. Og Charlotte, hun vil inspirere oss og fortelle oss hvor viktig mat er i forhold til helse og trivsel. Og så har han noen enkle grep å gjøre det på. Og så blir det konsert. Det blir konsert. Ja. Vi har en gave til alle innlendinger, og spesielt de eldre og de som jobber med de eldre, som da er en konsert med Erik Lukas Haugen fra Gårder Gård i Elverum. Det er en konsert som vi vil gjøre tilgjengelig til alle innlendinger i hele 2021, så det her blir ikke en julepreg på konserten, men vi håper at det blir en fin ramme til mange koselige hyggestunder fremover. Og så er vi her på vakre Maihaugen. Vi er det her må vi snakke på, mer om. Det er vi. Ja. Og min gode kollega Hanne, du sitter her da med gjest fra Maihaugen. Det gjør jeg. Jeg sitter her med første konservator, Kristina Skåden, her ved Maihaugen. Og vi er jo i et fantastisk fint hus. Kan ikke du si litt om historien til det her huset? Ja, dette huset er staselig og flott. Før jeg sier noe mer om huset, så må jeg bare si velkommen til alle sammen hit til Maihaugen. Vi er jo nå lokalisert litt nedenfor det som er byavdelingen på Maihaugen. Og byavdelingen, der har vi gjenskapt Lillehammer by og Storgata. Og i Storgata så var det jo apotekere og håndverkere, og det var bakere, og det var boliger. Og i et av de husene så hadde familien Onstad sin virksomhet. De hadde handelsvirksomhet og bolig. Men om sommeren så flytta de med familie, kone, fire unger, flyttet altså til sommerboligen sin, hit til Haga gård, som lå på Sørål, altså rett utenfor byen. Og vi er i et staselig borgerskapshjem, øvre borgerskap på Lillehammer. Ja, og så er det så utrolig fint julepyntet her. Ja. Kan ikke du fortelle litt om juletradisjonene fra den tida? Ja, da skal jeg si det sånn først at våre juletradisjoner i Norge og mange andre steder er jo religiøst motivert. I hovedsak, selv om de er sammensatt av mange, mange ulike faktorer. Og de er også stadig i forandring. Det var de den gangen på tidlig 1900-tall, det var de gjennom 1800-tallet, gjennom industrialiseringen. Men det er tre elementer som jeg kanskje vil framheve. Og det ene er at jula inneholder noe veldig alvorlig, noe seriøst. Det kan være religiøst betinget eller mer verdslig, men det er et alvor i jula. Mm. Og det kunne gi seg utslag
her ved at man dro til gudstjeneste første juledag. Og da var det litt forskjell på om du hadde hest og en flott, flott slede, så tok du fram den. Men kanskje hvis du var gårdsgutt eller tjenestejente, så gikk du eller gikk på ski. Så det er det ene elementet. Det andre er jo at jula handler om å etablere fellesskap. Og det å lage et fellesskap, det krever jo hardt arbeid, det vet vi jo. Det var det sånn da. Det skulle lages mat, og det skulle bakes kaker, og det skulle settes fram eksotiske frukter. Her i et borgerskapshjem så hadde man jo det, fikner og dadler. Og på denne tida så var det jo kommet mokkabønner. Ja. Og de kom på markedet i 1917. Det var helt nytt. Og vi har juletre med pynt, og vi får gaver under treet. Og juletre fikk jo sitt gjennombrudd da i Norge på slutten av 1800-tallet. Og hva er det som ligger frem på her? Ja, det er jo det som er knyttet til det tredje elementet, og det er at jula inneholder også mye lek og moro. Så det er alvor og moro som går hånd i hånd, og det som kommer utover 1800-tallet er jo juleheftene. Og det er jo nydelige hefter. Her, flott hefte, og de blir veldig populære. Mm. Ja. Så fint. Da nærmer vi oss faktisk dagens høydepunkt, nemlig gaven til alle dere innledninger, Knut. Jeg gleder meg til å introdusere. Nå skal vi bevege oss til Gaarder gård på Elverum, eller i Elverum. Mange av dere som ser på vil kanskje huske fra filmen Kongens nei at Gaarder gård spilte en veldig viktig rolle på Elverum under krigen, hvor blant annet kongen og kronprinsen søkte tilflukt. Så dette er en staselig gammel gård midt i Elverum sentrum, leire som vi kaller det, og der byr vi nå opp til konsert. Og det er en glede for meg å kunne presentere våre gode trubadurer som har bistått fylkesmannens inspirasjonskorps når vi har prøvd å inspirere kommunene blant annet til å skape noen lysglimt i hverdagen for folk som ikke har hatt det så lett gjennom dette året. Men dere må huske på nå at det er ikke slutt etter konserten. Da kommer våre gjester, skihelten Erling Jevne og TV-kokken Charlotte Moen Gaustad, for å snakke mer her. Gjester på Majorgen. Så det er etter konserten. Men nå skal vi bevege oss til Gaarder gård på Elverum og høre Erik Lukashaugen og Tarjei Nysted gi oss alle noen fortjente toner i denne tida. God fornøyelse. Et hav av furukroner gynger, Glomma frakter sitt kalde vann. En blå mais tripper rundt og synger, men ellers fullstendig stillstand. Sangen fra taigaen stilner, kveldens siste tog har gått. Savner noen ord som lindrer. Det her er Elverum i blått. Månen stiger lavt over Kristianfjell, gatelyktene går i svart. Ei handlevogn står helt for seg selv. Leirets ansikt er stumt og hardt. Sang
stilner og kveldens siste tog har gått. Savner noen ord som lindrer det her er Elverum i blått. Grøfta føles stadig dypere. Her til høyre får Hamar et sted. Vi lytter i vinden etter tegn på hva som skal skje. Dagen er kaving på slakkline, og natta på det mørkeste nå. Vil kanskje tæla hjerter tine, og kanskje sykehuset få bestå. Sangen fra taigaen stilner og kveldens siste tog har gått. Savner noen ord som lindrer det her er Elverum i blått. Det her er Elverum i blått. Hei, og velkommen til vakre Gaarder gård i Elverum. Det 80 år siden sist Norge sto i en stor krise, og den 9. april 1940 var Gaarder sentrum for Norges historie. Kongefamilien ble tatt imot her og tilbrakt noen nervepirrende timer på gården. Familien besluttet samme kveld å skille lag ved at kronprinsesse Märtha og barna flyktet til Sverige, mens kong Håkon og kronprins Olav fortsatte flukten til Trysil. Gaarder er for meg et symbol på samhold, styrke og håp, og det er verdier som vi trenger i vanskelige tider. Både stelle jord og himmel tar tak. Ei tynn lita fuglestemme synger lett om samme sak som sangen jeg har på leppa der jeg stille plystrer mens jeg går bak gode trygge venner langs med nyslått vår. Om jeg bare kan få sagt det før jeg vender hem, om jeg lytter etter orda kan jeg høre dem. Det er denne trallen som jeg vet må komme frem, og tro jeg hører til. Han kneiser brått nå den siste bakken opp til der hvor dyra vet at det gode grønne graset er. De og jeg har gått opp leia her så mange ganger før, men aldri har vi traska hit med slik ei bør.
Jeg vet ikke hos jeg skal få sagt det jeg vil ha fram, men om jeg lytter etter orda kan jeg høre dem. Det er denne trallen som jeg vet må komme frem mot ho jeg hører til. Står den hvite stua att med stien. Der sitter hun på trappa og smiler blitt og er så fin. Jeg tenker at dette kan jo ikke bli så aller verst, men lell, jeg skal ikke ha noe å angre på i morgen kveld. Om jeg bare kan få sagt det før jeg vender hem, om jeg lytter etter orda kan jeg høre dem. Det er dem trallen som jeg vet må komme frem mot ho jeg hører til. Jeg vet ikke hos jeg skal få sagt det jeg vil ha frem, men om jeg lytter etter orda kan jeg høre dem. Jeg vet hjertet mitt kan si det ikke munn for frem mot ho jeg hører til. Det var et stilig instrument, Tarjei. Har du lyst til å si noen ord om den saken der? Ja, absolutt. Dette her er et middelalderinstrument som brukes nesten utelukkende i Sverige nå til dags. Men de eldste tegningene som er funnet av det, de er fra Italia, og de kommer fra 1500-tallet. Det har utviklet seg opp gjennom årene. Nå er det forholdsvis avansert instrument, egentlig, med 16 strenger, 12 understrenger og 4 overstrenger som det går an å spille på, kromatisk som det heter. Virker jo veldig røddig og enkelt der. Veldig røddig og enkelt, ja, absolutt. Veldig fint. Mye brukt i svensk folkemusikk. Wow, kjempefint.
Visa dere nettopp hørte basert på dikt av Hans Børli. Jeg synes Børli beskriver tømmerågerlivet utrolig livaktig, og iblant så det sånn at jeg kan kjenne lukta av kvae, granbar, snus og svette når jeg leser diktet hans. Men Tarjei, du spilte på et ganske merkelig instrument her nå også, du. Ja. Det lignet litt på en slags fiolintrompet. Pokal. Pokal? Ja. Dette her en stroviol. Det et originalt instrument fra ca. 1910. Og det en slags blanding av fiolin og grammofon, rett og slett. Det ble laget for å få mer volum ut av strykerne. Fordi blåserne overdøde strykerne i radioorkestrene. Da var det en luring som kom på ideen om å sette en grammofontut på en fiolin. Og det til og med to tuter. En til øret, sånn at musikeren har, kan høre det han selv spiller godt. Yes. Et lite høreapparat. Et lite høreapparat, ja. Tøft. Vi skal fortsette med Børli-vise, der tømmerhoggeren uttrykker sin misnøye med dårlige arbeidsvilkår overfor skogsarbeiderkompisen Kontio. Kontio, venn og granne, Kontio, kamerat. Vi har elsket dette landet, stridt for snus og mat. Inn på digre bolagsskoger fikk vi kava, du og jeg. Aldri vart vi unnt å høre sus tå eget tre. Rei, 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 Kauteskobaroner Eiger, heimen som vi kaller vår, Steinrøysheimen der vår slekt har slit i alle år. Skal dere få høre ei kjærlighetsvise jeg skrev til sønnen min til hans dåp. Den går sånn. For hvert skritt du tar skal du være trygg
på at jeg som far din står støtt bak din rygg. Om du ikke makter de ega bør, skal jeg rekke deg i hand hvis du spør. Min sønn, samma hvor du går, samma hvor du står, samma hva så er du min sønn. Samma hva du sier, samma hva du blir, samma hva så er du sønn min. Om du får kjæring, om du får kar, om du blir profet eller proletar, samma hvor du går, samma hvor du står, samma hva så er du sønn min. Står, samma hva så er du min sønn. Samma hva du sier, samma hva du blir, samma hva så er du sønn min. Vil du erbe med gris eller med ku, bli lensmann eller lommetjuv, samma hva du tar, samma hva du har, samma hva så er du sønn min. Hvem skal du komme når du trenger å tale om ting som du ikke har noe lyst til å tale om til Aren og da mor eller far? Og hem må du bare komme selv om du ikke har noen annen grunn enn å ha lyst til å tale med en far. Og hva nå enn min sønn, treng å tale om ting som du ikke har noe lyst til å tale om til Aren og da mor eller far. Og hen må du bare komme selv om du ikke har noen annen grunn enn å ha lyst til å tale med en far. Om hva nå enn min sønn. Du tar, skal du være trygg på at jeg som far din står støtt bak din rygg. Om du ikke makter de ega bør, skal jeg rekke deg i hand hvis du spør. Min sønn. Det blir ingen fest uten skinnvest, og det blir ingen fart uten bart, sier de i Trøndelag. Men om det meg du spør, så kommer du veldig langt med en morovise fra Solør. Her ei lita skihistorie. Den gang da jeg var liten var skara føre skert på vårparten om førmiddagen og kvelda. Det røyk bak rekorder her eneste dag, og vi hadde aldri hørt om rottefella. Jeg fikk hikkori skier som jeg hadde i 7 år, og det hendte full ennå at i minnet står på toppen tå den lange bakken, og kjenner spenningen tar tak i nakken. Vi hopp og vi datt og vi så opp at og løt le, for det var morosamt og nesten kunne flyge. Og barkvista ble fløtt en centimeter eller tre, og vi meig ved rommet
gangen der vi skulle mige. Se at hver tråkker vi opp at færre hoppe en gang til, mens Venus stjerna stod opp og sa fra tår kveld. Over Oberstdorf, 8 meters bakker, svarte granspir stod med trolske tårn og takker. Vägen hem var mye lengre enn om morgon da vi kom. Det var til transportetappe som var trasig. Vi var plutselig så sultne at det skreik i term og vond, så det var løkkars og lys i hemre glasig. Jeg la meg på gulvet med beina rett til vers, når jeg mor tok tak mot et klakebæk som sko til pers. Alt var så stivt og snø og is, og jeg tror jammen jeg minns Jämtlandsvømmers buksen sto ved kamin. Bitten hadde gitt seg smått om send i røde ter og finger med lo på. Vart det opp at varma middag, jeg reppan aldri, da syns jeg skjærlunge mosen var så god så. Og om sider under dyna som var varm og mjuk og god, maure det i slitne muskler, men i sinnet spratt ei glo som lyste og flaug bort med drømmevenger. I morgen så skær jeg hoppe lenge. Flott nedslag, Tarjei. Takk lige med deg. Takk for det. Vi nærmer oss slutten på denne konsertstunden, og jeg satt her i sted og tenkte på hva som kunne passe som en fin avslutningslåt for publikum fra innlandet. Og da havna jeg på at det måtte nesten handle om skog. For vi har mye skog og fjell og natur i innlandet, og det kanskje det jeg liker aller best med fylket vårt, i tillegg til menneskene. Det her Skogen synger. Skogen synger med furu og tall, en sang så kjær. Århundre rinner og står for fall, men sangen like nær. Stortrær styrtet, men nye vaks, lugnet for vind og vær. Skogen synger. Skogskars føtter trådte seg sti innover mo og myr. Fulgte trutt gjennom bartung li, far etter skaskutt dyr. Til dagen sluknet og natta tente sitt stjerneyr. Skogen synger. Ellen blusset som skjær av blod i sjøer og stille kjønn. Når skogens netter med sorgmild ro favnet sin tause sønn. Han stirret i lågan og kviskret, ja, kan hende en bønn. Skogen synger. Våren stemte de tusen lyrer til solsang i.
Fugl spelte på stargrå myrer i draga gry. Skogsdyr blødde i måsan og dødde for pil og bly. Skogen synger i snøkvite dager, det klang av stål. Lytt gjennom skogenes sus. Så tente karen et lite bål og drømte om heim og hus. Til dagen kveldet og braka bydde han brisk og lus. Skogen synger. Grønne volder, bit for bit, skaptes på mager jord. Havren svaga og signet slit, med føe fornøysomt bord. Rydningsfolk vakte i åte, når frosten gupste med trekk fra nord. Skogen synger. Her i skogen, her er jeg født, og her har jeg fristet min dag. Håp har rundet og håp har dødt, og tapt er nok mange slag. Men sangen som vaknet i lyra fikk storskogens mjuke drag. Skogen Tusen takk for oss, og håper dere får en fin dag. Det blir det ikke. Hans Børli og Skogen synger. Og stor, stor takk til Erik Lukas Haugen og Tarjei Nyste, som jo da spilte fra Gaarder gård på Elverum. Og det gleder oss litt. Når vi nå har sett på tekstene og chatten, at det sitter altså folk nå og ser på over hele Innlandet, på institusjoner, omsorgsboliger, fra Tynset i nord til Eidskog i sør, Vang i Valdres i vest og Trysil i øst. Mm. Også, folk i Bergen, på Askøy, Skien i Telemark, gleder oss at mange er på. Og kan få en liten vitamininnsprøytning i førjulstid, men også i et år hvor mange av oss har kjent på både ensomhet, engstelse, usikkerhet for hva som vil komme. Og det er jo derfor vi har etablert dette inspirasjonskorpset hos Fylkesmannen i Innlandet, for å få både kommuner og andre til å kanskje gjøre litt ekstra i denne tida for de som mange måter opplever en krise i krisa. Og her på Maihaugen, hvor vi fortsatt er, så har vi invitert til juleselskap med noen fra Inspirasjonskorpset, Turid. Det har vi. I dag har vi jo med oss da Erling Jevne og Charlotte Moen Gaustad. Erling, du er jo mest kjent for å gå fort på ski for innlendinger. Men så er du også bonde, 13. generasjon bonde på Jevne gård. Og nå har du sagt ja til å være med i Fylkesmannen sitt inspirasjonskorps. Kan du si litt om hvorfor du sa ja? Ja, det var jo etter henvendelser, kanskje, fra det og Fylkesmannen da, som
i april, når som gardbruker nå da, så har jeg jo dyr, og da var det midt i lamminga. Mm. Og da jo jordmor en måneds tid og blir sliten, og da jeg full fokus på det, og i den bobla, og da sier en ofte nei, eller ja. Da sier jeg nei da. Til alt annet. Det var ikke lett å få tak i. Ja, nei, det jo, ja, også, men når jeg fikk satt meg ned da, og oss, satt meg inn i, og dette her gikk ut på, så sa jeg jo selvsagt ja. Mm. Og det jeg veldig glad for, for dette her jo til folk og ja, som har med som langrennsløper da, som jeg var for en liten generasjon siden, så var jo nettopp disse her som den generasjon som heia på meg og eller oss som gikk på ski og la til rette for oss, og så da ble det mest som en anledning for meg til å kanskje gi noe attende til dem da. Og det har vært nå når vi har fått vært med noen måneder, og synes det har vært veldig givende og veldig lærerikt. Og farta rundt og hatt folk hjemme på garn og vært fin tid i en vanskelig tid. Ja, for du inviterte til gårdskonsert du, på Jevne gård nå i sommer med Inspirasjonskorpset. Hvordan var det? Ja, da bor jo på en gard med store hus og store rom, så da var det plass til deg i denne koronatida til å invitere folk fra forskjellige lag i øyer da, eldre og dømmers medhjelpere, og da ble det en konsert og litt kaffe og kaker, ja. og vi hadde litt underholdning i form av trim, og det ble en fin stund som folk satte pris på, og fikk noe å glede seg til, og noe å prate om etterpå, som inspirerte kanskje en periode klikk i ellers vanskelig tida vår. Det så fint, Erling, når du sier det med at du har fått mye i din skiløpekarriere av voksne folk da, som har stått og heia, og også unger. Men nå det din tur til å gi noe tilbake, sier du. Og det har du sagt når du har reist ut i innlandet også. Har du vært på mange steder? Ja, nå har vi vært rundt både i nord, så langt som til selv i nord, og sørover i inn, det her fylkeort har jo vært i stort, og nå har vi vært i Sør-Odal og på Gran, og så ble det en stoppet foreløpig da, på grunn av at det tiltok denne her koronaen. Men det jo et stykke da, for å være sagnomsust, god skiløper, en av de beste vi hadde, til å drive med denne type arbeid overfor kommuner og befolkning. Veldig stor kontrast, og vi jo veldig heldig da som bor i Norge og kan drive med slik som for min del da og drive og gå på ski og, som egentlig ganske meningsløst, men å ha det som arbeid da i mange år og da en jo avhengig av at folk ja, at det har vært så mye flinke folk som kunne ha lagt til rette for oss da, at vi kan drive med dette her og at det har glede befolkningen også. Og nå når jeg har lagt opp og begynner å få et annet syn på det, at den kan gi noe attende. Det ikke noe som gleder meg mer enn det. Vi hadde god drahjelp, Turid. Ja, veldig. Og Erling, du jo med for at du skal inspirere oss til å komme i litt bedre form. Ikke sant? Fysisk aktivitet. Du har jo bjudar på, som du sier, når vi ute på besøk, og har jo på den landslagsdrakta og skaper litt sånn sirkus og artig rundt det. Ja. Men kan ikke du si litt om, komme med noen gode råd, tenker jeg, i forhold til det å komme i fysisk aktivitet, kanskje i en tid hvor man trenger det mest, og hvorfor er det så viktig? Ja, det jo viktig, og nå har jo Torbjørn Løkken, da, Birin, som også med i Inspirasjonskorpset, og han og jeg har jo da drivet på oss gamle landslagsdrakter og startnummer, og bytt på litt av kall det treningsøkt da, midt i så her sekvensene vi har vært rundt på, med litt humoristisk, men at vi har fått trimmet og fått i gang at få litt fart på blodpumpa da. Ja. Og det jo, ja, dette her jo viktig på alle nivåer med fysisk aktivitet, uansett med som står til, uansett hvor god eller dårlig formen så kan prøve å bli
litt bedre da, og bli inspirert til å bevege seg. Og nå vi jo i desember måned, og selveste julemåned, og mye god mat, og da det kanskje ekstra viktig å røve litt på seg. Og, men han må ta det ut fra sine forutsetninger, og det han har mulighet til. Noen kan jo faktisk ta på seg skien og gå en skitur, og da bruker han jo hele kroppen, og, men så det å ta det fra, det ikke alle som har mulighet til det, og, men at han klarer litt fysisk aktivitet, og klarer det å gå tropper så lenge som mulig, i med den formen den og i det hele tatt eller bevegelse bedre enn ingen bevegelse. Men jeg lurer litt på, Erling, du streng eller altså det må jeg ta bort dette kakefatet her eller det lov til å kose seg litt også. Ja det kose det jo hele du gjør begge deler. Og, men det ene behøver ikke å både og er jo veldig bra da. Og jeg har jo vært i når jeg var aktiv før, så var det jo i den her julemånen, så var det jo masse god mat hjemme. Mor mi laget jo sylt og greier, og når vi hadde etter sylte til frokost, så kan jeg love at da kunne gå langt på ski før den gikk tom. Men vi har liksom hensyntatt dette når vi har satt sammen inspirasjonskorpset, og dette selskapet her, for vi har jo ikke bare deg som idrettsutøver med, vi har jo med Charlotte også. Velkommen. Som idrettsutøver, tenker jeg. Ja. Men i denne sammenhengen så skal vi kanskje snakke mest om mat. Vi skal snakke om mat og hva det betyr for oss, både for trivsel, men også for helse. Og du, Charlotte, har jo fartstid med å være korpsmedlem hos Fylkesmannen. Du har jo vært med i Matgledekorpset i 2 år. Og vi har jo vært rundt omkring på sykehjem i hele Innlandet og inspirert der. Og nå du også med som korpsmedlem i Fylkesmannen sitt inspirasjonskorps. Og si litt om mat og hvorfor det så viktig, og hvorfor du brenner for det. Jeg tenker, det jo, hva annet det som så viktig da, som nasjon mat? Jeg tenker at for det første så det jo noe vi alle trenger hver dag. Mat, vi klarer oss ikke uten mat. Og så også mat så fint i forhold til at det må komme med litt mellomrom. Altså vi kan ha en rytme gjennom dagen basert på måltidene. Så det å ha litt fokus på at man står opp, man får i seg en frokost, og så det lunsj, og så middag, så kanskje litt kveld, så har du allerede en eller annen struktur i dagen. Og det vet jeg jo at mange eldre, kanskje alltid fra, det starter jo ofte når barna flytter hjemmefra, at da slipper man liksom å styre med noen middag. Men hold på det. Og min far, bruker han som eksempel ofte, han ble enkemann i fjor, og han fikk et godt tips av min tante. Hold på strukturen. Ha måltidene sånn som du alltid har hatt det. Og det gjør han. Og det så viktig. Jeg ser at da fungerer også så mye annet bare på grunn av det. Så ble jeg jo litt sånn, når du sier at du kunne da gå milevis på ski etter du har spist sylte, så tenker jeg, vet ikke hva du tenker nå da, men jeg tenker at her har vi jo litt å legge oss på minnet nå i denne tida, hvor det fort å være mye inne og kose oss, og litt inaktive. Fordi at jeg tenker den fysiske aktiviteten gjør egentlig bare alt som eget bedre inni kroppen vår også, med hvordan tarmene fungerer, hvordan syken vår blir, og jeg så glad du sier bare det der med å gå en trapp hvis man klarer det, løfte litt på armer eller bein hvis du har sengeliggende, du må ta det der du er, og det samme jo med mat. Ta det der du er. Men jeg har med en liten julegave som jeg skal gi bort til noen jeg vet sitter alene. Og så har jeg lager masse mat. Og når jeg først skal steike ribbe, så kan jeg liksom godt steike en stor ribbe. Og så trenger jo ikke vi hele ribba. Men da kan jeg, når den kald, dele opp og gi, eller pakke ned og gi bort. Så jeg har lyst til å inspirere litt til hvordan man kan gi bort litt hjemmelagde opplevelser. Så her har jeg tatt med, i stedet for at man skal gi bort rusk og ræl, som vi har mer enn nok av, så kan vi gi bort noe som virkelig kan skape både gode smaker, by på mer appetitt, og at du er en del av noen andres sitt middagsselskap også, kanskje. Ja. Så her har jeg rett og slett tatt med. Se der, ja, du har vakuumpakka da, men du kan putte det i en liten boks, men her det altså en ribbebit, ferdig stekt, og her, nå det frossent da, så her det medisterkake og medisterpølser, litt svisker, og så hjemmekokt surkål.
Og dette kan du pakke i bokser eller i, om du har en liten vakuummaskin eller hva da. Og så kan du da, i stedet for at man skal sitte og spise fjolam på julaften, for all del, det funker det. Men hvis du kjenner noen som har satt pris på å ta del i din julemiddag, så tror jeg at det faller veldig godt i smak da. Så skriver du bare på til- og fralappen at den skal på 200 grader i ovnen i 10 minutter, ikke sant? Så får du dette til, eller du hjelper til praktisk. Eller, det stod til læring. Ja, det jo til læring. Det genialt. Ja, den surkål og den kokinga de med at du skulle koke den i forkant. Ja, og, ja. Ikke sant? Du kan forberede i god tid. Ja. Forberede julemiddagen, ja. Og da får du jo lufta. Nettopp. Og dette er jo måtte stresse. Ja, dette kan jo alle restauranter og institusjoner og sånn, så, men dette kan vi også overføre til vårt private hjem. Kok en stor kjele, steik en stor ribbe, del opp, lag hyggelige gibortposer til jul til noen som trenger det. Eller om det er sånn at nå skal vi ikke feire jul med kanskje hele den store flokken som vi bruker, sant? Det å kunne si at, ok, men bestemor og bestefar kanskje ikke kan komme på grunn av mange ting, så går det an å lage den julemiddagen, kjøre dit på julaften med dette, og så kan man hjelpe dem i gang på FaceTime eller et eller annet, så kan man jo sitte, spise den samme maten og være digitalt med hverandre. Altså det være kreative her er jo kanskje et stikkordet. Eller så Knut, må du pakke ned dine, din julebaks da, og, så, og gi bort, sant? Det er jo de hyggeligste gavene å få når man har alt ellers. Ja, for det tenkte jeg også spørre deg om, Knut, for at her har vi jo julematen, men vi må jo også ha noen julekaker. Det må vi. Og da vet jeg at fylkesmannen, han baker kaker selv. Da. Han baker. Jeg vet ikke om du har noen bakster, men det er du. Ja da, så det har blitt en 4-5 sorter da. Ja. Så det vi ser her, det er noe av favorittene, vet du. Så Erling, dette er det motsatte av det du snakker om. For det, da, ja, men du må ta to turer etter en sånn. Ja. Det er vaniljehorn. Vete, ordentlig vete deg og så vaniljekrem inni og så perlesukker utenpå masse smør og sukker og men dette er jul da så jeg tenkte når vi ferdig på sendingen her så tar vi en liten fest da må vi ta en smaksprøve men jeg synes det er veldig imponerende altså misforstå meg rett nå da Knut men jeg synes jo det er alltid er imponerende med kan jeg si det, at jeg en eldre mann bak julekaker? Er det noe å si? Ja, vi får la den passere. Jo, men det synes jeg viktig, og jeg tenker det også en ting å huske på, at selv om vi kanskje ikke skal være så mange sammen, eller kanskje man spiser mindre julekaker og sånn, så må vi ikke bli fristet til å droppe og fortsette med juletradisjoner. Men det var jo litt av poenget ditt i sted, Charlotte, at maten gir jo mer enn bare å stille sulten. Ja. Den gir jo en anledning for å samle folk. Den gir en anledning for å være i aktivitet. Og den gir en anledning for å trives bedre. Slik at det er multifunksjonelt. Det betyr så mye for mange. Det betyr kjempemye. Og det, som du sier, det å få en gave som er hjemmelagd, hva smaker vel bedre, og hva er vel egentlig mer ekte? Det er mye kjærlighet ekte. I det. Ja, det er ekte. Og så synes jeg jo, de som fortsatt synes det er litt hyggelig å bake eller lage litt mat, og kanskje, du vet om man har vært vant til å lage litt store mengder og sånn, men kanskje ikke orker det lenger, så synes jeg det er også fint å kunne gå sammen. At man kanskje har noen naboer, eller veninner, eller kompiser, eller hva man har, ikke sant? Noen barnebarn, eller... Og så kan man, ikke sant, si at du baker dine, den sorten, og så deler du med den gjengen du skal også få noe tilbake til. Så noen kanskje Ture hadde stelt smultringer, så hadde dere byttet litt, og så koker du surkål, og jeg steiker ribbe, og så bytter vi. Og da slipper vi unna med mye færre ting, men vi kan fortsatt ivareta at vi lager hjemmelaget mat, at vi, og her er så mye omsorg og nestekjærlighet også, sånn, det er noe ekstra ved det å gjøre noe for noen andre i maten. Og du, Charlotte, du har jo også sagt ja til å være med inspirasjonskorps, og har gjort en fantastisk jobb for oss. Og det har jo vært et tiltak for de som har det vanskelig, i særlig den koronatiden vi nå er inne i. Hvorfor ble du med på det egentlig? Ja, det er sånn som du sa i sted, det er, går faktisk ikke an å si nei til noe sånt. Fordi det er større enn deg selv. Det er du er med og bidrar til at andre skal ha det bra. Og
det å kunne, ja, gi, som du sier, å gi noe tilbake, men også mm. kjenne sin besøkelsestime, når det viktig å bidra her? Mm. Det tenker jeg litt viktig. Nå mm. trenger andre at vi kan ja. Gi noe, bjuda på, mm. sånn at vi sammen kommer gjennom dette, ja. Uten at det blir for ille. Mm. Så det var det korte svaret på spørsmålet. Har du følt at det, at det har gitt en effekt i de kommunene du har vært med på og besøkt? Ja, det vil jeg absolutt si. Og jeg tenker at om det en ting en ansatt ved et sykehjem kan få med seg, eller en nabo til noen, eller som gjør at, åh, men det var en god idé. Og så spinner man selv litt videre på det. Altså, det noe med å bare være en liten sånn katalysator noen ganger. Og vi sitter jo ikke på fasiten på alt, sant? Men vi kan være med ut og bare komme i gang med noen ideer. Og ja, kanskje gi litt glede og litt inspirasjon og energi. Og det så lite noen ganger som skal til for å få et lite drypp av påfyll. Ja. Og det påfyllet har vi vel fått, Turid, i løpet av denne snart gått timen? Det påfyllet har vi absolutt fått. Og jeg vet jo også at du, Knut, har jo også noen tips til innledninger i forhold til den førjulstida her. Skal vi ta dem mot... De inspirerende tipsene til fylkesmannen, ja. Kan vi også gjerne ta nå. Ja, for det jo i samme gata som vi snakker om her sammen med Erling og Charlotte. Og det jo litt sånn inspirert av da, at vi nå i koronatida og det året vi snart har bak oss, har vært veldig fokusert på antall smittede og mange som innlagt, og det har vært tall på alt, liksom. Og så glemmer vi ofte, liksom, hvordan har vi det egentlig, som både Erling og Charlotte har snakket om nå. Ja. Og noen enkle tips, for det jo noen fordeler man også kan høste ved at man kanskje mer hjemme enn ellers. Så de fem tipsa vi har kommet med, da, og som vi laget og vi presenterte, det var jo at folk skal fortsette å utforske nærområdet sitt. Hver eneste kommune i innlandet har fantastiske turområder. Det finnes ikke én kommune som ikke har det. Så ta med unga og lag søndagsmiddag rundt bålet. Det var det første tipset. Det var bra, Erling, da det middag og bevegelse. Ja, da har vi det. Og det andre lag en julequiz på Teams eller på Facebook eller hvor det måtte være, hvis familieselskapet utgår. Og det tredje, det bli med hit i Maihaugen, delta i digitale selskaper, sånn som her. Og da har jeg lyst til å tilføye at nå har vi laget et juleselskap her i dag, men vi ønsker å inspirere da til, gjør gjerne sånne, lag sånne juleselskaper, verre trenger det ikke å være. Nettopp. Flere møteplasser. Og det fjerde tipset, det er å gi en julegave til nytte for andre. Og som virkelig til nytte for andre. Vi har jo, de fleste av oss har ganske mye, så det går kanskje an å gi en gave. Jeg gir til Erling en gave om at jeg gir noe til noen andre. Og jeg synes det grunn til å minne om altså, de som kanskje har det vanskeligst denne jula, og som har vært veldig ivrige gjester på alternative julfeiringer og så videre, og det har vært det eneste lyspunktet, og hvis det blir avlyst også, så er det klart at da er det noen som virkelig har det vanskelig. Og dem bør vi kunne offre en tanke i denne jula. Og det siste, og det enkelt, telefonen oppfunnet. Ta en ekstra telefon eller to, og ønske god jul til noen du er glad i, og som du kanskje ikke vil ha ringt til, men som du kanskje har mistanke om sitter alene. Så det skal ikke så mye til da. Nei, det synes jeg var gode og inspirerende tips. Men en time i godt lag går litt for fort. Nå vi en time nærmere jul, faktisk. Så da tenker jeg, Knut, at vi kanskje må begynne å avrunde. Det må vi. Det var veldig koselig og fint. Og jeg håper også dere som har fulgt oss har hatt en fin stund sammen med oss. Kanskje blitt litt inspirert. Kanskje fått noen tips. Men også nytt den musikken som vi har presentert. Vi ser jo nå mot en høytid som absolutt betyr at generasjoner får kontakt med hverandre. Det liksom kjennetegnet av bestemor med barnebarnet på fanget. Nå kan det hende at det blir litt annerledes i år med færre og kanskje noen avstandsregler og sånn, men det allikevel generasjonenes høytid vi går i møte. Og derfor så hadde vi tenkt som en avslutning på det hele, at vi skulle høre
Hanne hos oss lese to vers av Prøysen sin romjulsdrøm. Og med dette, og med, med det vakre Prøysen-produktet, så ønsker vi oss fylkesmannen i innlandet alle en ordentlig god førjulstid og en god jul. En skulle vært 4 år i romjulen, og kjent ei jinte som var nesten 5. Og begge skulle kledde seg ut med masker og komme julbok til et bestemorhjem. En skulle vært 4 år i romjulen, da julelysa brente dagen lang, da verda var et hus med 4 vegger, og saligheta var et bestemorfang.